Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi jobbe litt med hellenismen. Hellenismen regnes som en epoke fra Alexander den stores død til at Egypt blir en del av Romerriket. Vi holder oss til kompetanseområdet sammenligne to eller flere antikke samfunn og diskutere antikkens betydning for moderne politikk, arkitektur og annen kunst. Så nå skal vi inn og se litt på først Alexander den store. Alexander den store, han er jo da den som på sett og vis forener grekerne. Gjerne med tvang. Men det er for så vidt hans ekspedisjon og hans krig østover og hans store rike, det er det som gjør at den greske kulturen blir spredt. Så i denne perioden så er det sånn at det som forente grekerne, det spres da i naboområdene. Mens selve polisideen og polisstatenes tid er over. Til høyre så ser dere en byste av Alexander den store. Som sagt, det finnes noe i bunnen her. Altså, selv om grekerne kriga med hverandre, så hadde de også et kulturelt fellesskap. De snakka ulike greske dialekter. De hadde mange av de samme gudene og den samme mytologien. Så det er en del ting som forener de. Krigene, altså perserkrigene, det forente grekerne. Mens Peloponneskrigene, som er da krigen mellom Sparta og Aten i hovedsak, det svekker jo imperiet. Alle kan si festivaler, og f.eks. olympiaden, det er jo også sånne felleskulturelle ting som på en måte spres ideen om da, til andre steder av rikene som Alexander den store erobret. Her ser dere en mynt slått av Alexander den store. Her ser dere et maleri av Alexander den store. Alexander den store var da på en måte sønn av Philip, som hadde sikret seg kontroll over store deler av kan si, det greske fastlandet. Og Alexander den store han fortsetter på en måte da å forene grekerne og starter en krig mot de tidligere fiendene, perserne. Så nå blir dette et 10 år langt felttog, hvor han da underlegger seg store deler av Midtøsten og langt inn i Asia, Nord-Afrika og store deler av de greske områdene rundt Svartehavet. Og det er akkurat i den ekspedisjonen, eller krigføringene, da, så etablerer han på en måte og sprer greske verdier og den greske kulturen da, til disse nye områdene. Og lenge så er det sånn at kan si, greske militære generaler fungerer som sånne ledere i disse erobrede områdene, og etter hvert utvikler egne dynastier. Så det er hans fortjeneste, hans og deres soldaters fortjeneste, at veldig mye av den, kan si, den greske kulturskatten har spres utover Hellas. Her ser dere, kan si, ruta som Alexander den store la, og beseirer Egypt, Syria,
Og nå langt, langt inn i grensene mot India. Og selv etter hans død, for han dør på dette felttoget, så etableres det da makedonske eller greske inspirerte riker, altså hvor de da styrer områdene. Du har Makedonia, som da utgjør da de greske områdene. Syria, som er en stor del av det som i dag er Midtøsten. Og Egypt, hvor makedonske etterkommere lever etter hvert som faraoer. Og den mest kjente er jo da Kleopatra, som skal være den siste faraoen. Så hellenismen er da denne brytningstiden mellom polisenes sammenbrudd og Romas oppstart som et imperium. Så dette er liksom en overgangsperiode da. Så når vi da begynner å se på Roma og Romas utvikling, så var da Roma en bystat som ender som et imperium. Dette skal komme tilbake til i andre skjermvideoer. I den antikke verden, altså i den greske, altså blant de greske polisene, så var det sånn at polisene, de knytta borgerrett til å eie jord, eller å være en borger. Det ser romerne litt bort fra, og de deler ut borgerstatus i da Roma, eller Romerriket, for å bygge allianser. Og derfor så er det da på en måte flere personer som kan da skaffe seg borgerrett, blant annet blant eiendomsløse. Og hvis dere ser da på det kartet til høyre her, så er det sånn at Roma starter jo som en bystat, men som gradvis underlegger seg da nabostammene og samler til slutt da hele den italienske halvøya. Dere følger tidskronologien i disse fargekodene. Så, som det står her, i polisene var det borgerne som bestemte gjennom folkeforsamling. Og i tidligere samfunn var det en leder som var en av folket. Og da, dette var veldig knyttet til personlige relasjoner og kongens eller lederens makt. Men det romerne utvikler er en type stat og et imperium som styres av upersonlige og byråkratiske strukturer, også en organisasjon som på sett og vis er uavhengig av lederen. Og det som er da det italienske prosjektet nå, som starter for så vidt på den italienske halvøya, det er da å erobre områdene, for Romerriket er et rike som lever av ekspansjon.